I denne videoen her så tenkte jeg vi skulle se på trekantkoblingen. Vi kaller den trekantkobling fordi det ser ut som en trekant når man kobler det sammen. Man har tre faser her, og de er koblet bortover her før de deler seg i to og går inn på to forskjellige motstander, og det gjør alle tre fasene. Det vil si at hver motstand, den vil få en fase inn på ene siden og en fase inn på andre siden. Derfor så vil fasespenning og hovedspenning være lik i en trekantkobling. Det som ikke er likt, det er hovedstrøm og fasestrøm. Den strømmen som kommer her, den vil dele seg når den kommer hit. Men den vil ikke dele seg i to. Den vil dele seg med et forhold som er lik kvadratroten av 3. Så det ligner litt på en parallellkobling med at strømmen deler seg, så det går an å tenke litt sånn på det. Så U-fase er lik U, og hovedstrømmen I er lik kvadratroten av 3 ganger med I-fase. Husk man å regne ut fasestrømmen, så er den lik U delt på R-fase. Tatt med et regneeksempel for å vise hvordan man kan bruke de formlene. Så hvis vi ser her da, så kan man tenke seg at man har en spenning på 230 volt, og den vil jo da være lik her og over motstandene, fordi hovedspenning og fasespenning er lik. Hver av motstandene her, de er på 25 ohm. Så for å regne ut fasestrømmen, så tar man U over R-fase, altså 230 over 25. Så da vil den strømmen som går her borte, IF, gjennom den motstanden der, den vil være 9,2 ampere. Hvis man ønsker å finne hovedstrømmen, så kan man da ta den fasestrømmen og gange med roten av 3, altså roten av 3 ganger 9,2. Og da vil man si at hovedstrømmen, den vil være 15,93 ampere. Hvis man vil finne effekten i den koblingen her, så er formelen roten av 3 ganger U ganger I. Altså roten av 3 ganger 230 ganger 15,93 ampere. Og effekten i hele koblingen er 6346 watt. Effekten i hver fase, den vil være lik spenningen over hver motstand, ganger med strømmen gjennom hver motstand, altså U-fase ganger I-fase. 230 ganger 9,2 gir en effekt i hver fase på 2116 watt. Og man ser jo da at hovedeffekten, den er 3 ganger så stor som faseeffekten.